som prøver seg rett fram der. Reidar tok en sånn testrunde først, så han burde visst det var sleit. Monica følger godt på, så går vel Andersen i alternativet. Henger ikke det. Vi sier Herregårdsvogn. Nå er det kun Per Inge Andersen som var i alternativet fra NRK-Bergen. Reidar Skøye, Monica Pedersen og Geir Inger ikke var i alternativet. Hun henger litt der med. Og det er ganske sleipt nedover, så det gjelder å roe seg litt ned inn mot svingene. Skal vi se om han har lært nå, Reidar, at han roer seg litt ned. Det gjør han, ja. Får bedre styringen i den svingen. Samme gjelder Monica, og det samme gjelder Oddgeir. Det gjorde ikke Per Inge, han måtte prøve der også han. Nå er det en runde igjen, og det er to som ikke har vært i alternativet. Det er Reidar Skøye og Monica Pedersen. Men så Oddgeir Heng og Per Inge Andersen har vært der. Dermed går Oddgeir Heng må gå ned et hakk. Per Inge opp på tredjeplass. Reidar lader med det litt han har, eller han har vel ganske mye under panseret kanskje. Så Monica ble hengende litt for langt etter nå. Og det er sånn at Per Ivar kjører seg inn på Monica faktisk. Kan hende Per Ivar kan kneppe Monica for den andre plassen. Muligens, men da må han kjøre godt gjennom PC-svingen. Monica kjørte safety gjennom der sist. Per Inge han slung litt for mye. Nå kjørte han mer safety, og der er Reidar Skøye. Så får vi rundvelt på heng. Men får 10 poeng til Reidar Skøye. Monica klarer ikke andreplassen, men